Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til 20-årsmarkering for Stine Sofies stiftelse. I dag det 20 år siden Stine Sofie og Lena ble voldtatt og drept i Baneheia i Kristiansand. Og i år så det også 20 år siden Ada Sofie Austegard og Bente Bergseth etablerte Stine Sofies stiftelse. I kveld skal vi fortelle historien til en stiftelse som har betydd mye for mange. En stiftelse som har endret norsk rättspraxis, som hver dag utgjør en forskjell for de mest utsatte barna, og som har åpnet verdens første senter for volds- og overgrepsutsatte barn. Det blir en vakker, alvorlig og humoristisk kveld. Og først skal vi møte dama som aldri gir seg. Som opplevde det vondeste en mor kan oppleve, men som likevel har via livet sitt til å hjelpe de mest sårbare barna. Hei, Ada. Hei, Solveig. Hei, så fint å se deg. Du, det har gått 20 år. Jaha. Hvordan livet i dag? Akkurat i dag så det jo en veldig spesiell dag. Ja. Det jo 20 år siden. Mm. Så på en måte så føles det veldig lenge siden, og på en annen måte så føles det veldig nært. Mm. Men jeg veldig takknemlig over at jeg har sånn et godt liv i dag. Mm. Det jeg. Jeg har jo en fantastisk familie og en jobb jeg elsker. Mm. Så alt i alt må jeg si at i dag så har jeg det veldig fint. Det er det godt, ja. Vil du si at det var et bevisst valg å la gleden liksom komme inn i livet ditt igjen? Ja, i ettertid så ser jeg at det var et valg, og det var når jeg hadde så dårlig som vidt, for at Stine hadde spurt om ikke hun kunne få sin egen hage. Ja. Nå skal det sies at hun var en jente som spurte om å gjøre noe hver dag. Det var liksom bakboll eller leikesirkus eller ja. Og så det jo sånn som vi foreldre og så det sånn, ja, ikke i dag, ja, en annen dag. Ja. Det kjenner vi jo til. Så hun, men så fikk jeg så sånn visshet for at hun ikke hadde fått den hagen. Så før begravelsen så fikk jeg det for meg at jeg måtte lage en egen hage til hun. Ja. Og det var det, ja, det passet veldig godt på sinnsstemningen. Det var grått og det regnet og havtåka lå tungt over Grimstad, og jeg sto der og spadde og følte jeg var helt gal. Ja. Det var så smertefullt. Ja. Og mens jeg sto der, så merket jeg at det var en som så på meg. Så jeg løftet blikket, og der så jeg Hans Christian, mannen min. Og jeg glemmer aldri de sørgmodige øynene på han, og jeg tenkte, hvordan er du det? Du var jo egentlig bare stefar. Og da tenkte jeg at hvis det noen som skal sørge for at vi ferdig bra igjen, så det meg. Mm. Så jeg sette ned spaden og gikk inn, og så sa jeg, i dette huset så skal det igjen bli latt om musikk og glede, du må bare gi meg litt tid. Og da sa han, det trenger du ikke å tenke på. Og da sa jeg, det må jeg tenke på hver dag, hver time, hvert minutt.
Og i ettertid så ser jeg at den dagen tok jeg et valg, og det var faktisk før begravelsen til Stine. Mm. Men du, og ja, midt oppi det vonde, så kom også ideen om å etablere denne stiftelsen. Ja. Og når kom den? Den kom når Bente kom ned for å delta i begravelsen. Ja. Og så hadde vi snakket veldig mye om at vi hadde lyst til å gjøre noe, for jeg hadde alltid hatt et veldig engasjement for barn som var utsatt for incest. Det var spesielt det jeg var veldig opptatt av. Og Bente var jo en av de som hadde opplevd vonde ting i barndommen. Ja. Og vi hadde hatt lyst til å gjøre noe. Og da var det Bente som sa at nå har vi en unik mulighet til å starte opp noe. Og i løpet av sommeren da, så var vi i full gang med å planlegge logo og hva vi skulle jobbe med og sånn. Og så den stiftelsen så altså dagens lys allerede i august, og da var vi i gang. Ja, og hvordan var den første tiden? Jo, den første tiden, Bente hadde jo jobb i Oslo, så jeg satt jo da alene på et kontor her i Grimstad, og hadde ikke peiling på noen ting. Hvordan så det kontoret ut? Nei, det var et lite rom med en gammel skrivpult, og så hadde jeg en gammel stol, og så hadde jeg fått låne en PC da, fra kommunen. Og jeg hadde jo aldri brukt PC før. Nei. Så det var jo... Så jeg kan huske den ene dagen, så tenkte jeg, hva skal jeg gjøre i dag? Jo, jeg kan jo føre inn kontakter da. Og det var liksom en fing, sånn. Og jeg satt der og så når jeg da skulle sjekke alt jeg hadde gjort, jeg hadde jo holdt på med dette lenge da. Det var ikke det at jeg hadde så mange kontakter, men det gikk veldig sent. Og så var det jo ingenting inne på den PC. Og jeg ble jo, er det mulig? Og, det var tomt. Ja, det var jo ingenting der. Og der hadde jo jeg skrevet nesten sikkert et par timer. Og fikk ringt til Hans Christian som jobbet i kommunehuset, og han kom ned da. Og så sa han, ja, men Ada, du må jo trykke på lager og lukk. Så tenkte jeg, hvordan kunne jeg vite det? Så det var på det nivået, altså. Så vi hadde bare et sånn ønske. Vi hadde egentlig ikke peiling på hva vi holdt på med egentlig, men vi hadde så veldig lyst til å gjøre noe. Og så hedde på en hel bygg stein på stein. Ja, for hvordan var de neste årene, når det kom ordentlig i gang? Nei, det var jo det som var det fantastiske, for vi kom jo i kontakt med mange mennesker som hadde, andre som hadde opplevd å få barnet sitt drept, og som hadde vært utsatt for vold eller overgrep, og det var jo gjennom den erfaringsbaserte kompetansen at vi klarte da å fange opp hva er det vi skal jobbe videre med, hva er det som er viktig her. Og da så vi jo på en måte hva det var som var galt, og kunne bruke de konkrete eksemplene til å finne ut av henne veien skulle gå for stiftelsen. Og der er jo det vi er i dag. I dag så er det jo sånn at vi vet kanskje ikke, noen prosjekter er jo sånn langvarige og sånn, men vi vet ikke hvilken idé eller innspill som vil komme i neste uke, som vi tenker at dette er noe vi må jobbe videre med. Så det er en del av Stine Sofies stiftelse, det er at vi har utviklet oss hele tiden, og når vi er ferdig inn signaler eller ser noe i samfunnet som jeg tenker at her kan vi gå inn og bidra, så gjør vi det. Så det har vært faktisk fra dag 1. Og kan du huske, var det et øyeblikk hvor du skjønte at nå er vi ferdig med å gjøre noe veldig viktig her, nå får vi det til? Ja, det var vel etter min første samtale med Dørum. Da skjønte jeg at jeg tror faktisk vi kan inn og prøve å endre noen lover. Ja. Så det var veldig sånn spesielt å kunne snakke med justisministeren. Jeg er jo fra Dalstrøka innenfor, og ikke vant med å liksom tenke at du på en måte kan snakke med statsråder og sånn. Men det merket jeg. Jeg ble veldig uredd, og saken ble så viktig at det kostet ikke meg en kalori. Nei. Jeg gikk alltid til toppen da. Ja. For noen spurte, ja, jobber du mye med som kommunepolitiker? Og da ble jeg helt sånn, hæ? Det var ikke mine tanker, for dette var så viktig, så vi måtte jo helt opp på statsrådnivå med en gang. Og det var jo på grunn av at jeg ikke skjønte at det kanskje den skulle ha gått en litt sånn annen vei, men det har jo vært lurt da. Ja, og det har du fortsatt med? Ja, helt til topps. Selv om du har skjønt at man kanskje skal egentlig gå en annen vei? Ja, så eller? Av og til så må vi jo ned et takk. Ja. Men som regel så gjeng vi alltid rett til topps. Ja. For det er så viktig det vi jobber med. Ja, ja. Men du, det er mange
som har sendt en hilsen til stiftelsen. Ja. Og vi starter med tidligere riksadvokat Tor Axel Busch, som forrige uke mottok Stine Sofies barnerettspris, og byråd for oppvekst og kunnskap i Oslo, Inga Marte Torkelsen. Kjære alle sammen, det er en glede for meg å fremføre en hilsen til Stine Sofie Stiftelsen i dag. Det er riktignok en grufull sak som ligger i bunnen her. En sak jeg husker meget godt. Jeg skal ikke snakke om den. Det arbeid som gjøres ved stiftelsen, og som jeg har hatt gleden av å få en nærmere orientering om, er et meget viktig arbeid. Barn er de mest sårbare blant oss. De trenger all den støtte og hjelp de kan få. Vi må tørre å erkjenne at barn blir utsatt for vold og overgrep, og at den oppfølging de alle trenger, den er det viktig gis på den best mulige måten, og det står stiftelsen for, det er det ingen tvil om. I et forebyggende perspektiv er det selvfølgelig viktig at vi alle jobber for å forhindre slike saker, og det er ingen tvil om at stiftelsen her spiller en stor rolle. Vi liker jo å tenke på oss selv som en godt utviklet nasjon med et sunt demokrati. Jeg tenker at en test på hvor langt vi er kommet i vår utvikling er hvordan vi på alle nivåer behandler saker hvor barn er involvert. Vi søker alle å bli bedre i vår behandling av barn. Det er en prosess som på ingen måte er avsluttet. Den må pågå kontinuerlig, og jeg tenker at vi er kommet et stykke på vei, men vi er på ingen måte ved målet. La oss sammen bidra til at barns oppvekstvilkår blir best mulig, og den stiftelsen vi i dag sender hilsen til, gjør et av de aller viktigste arbeid i vårt land i så måte. Takk. Kjære Ada og kjære alle som jobber på Stine Sofies stiftelse, vi er utrolig takknemlige for den jobben som dere har gjort gjennom så mange år, og jeg tror jeg snakker på vegne av hele Norges befolkning nesten når jeg sier det. Alle vet jo hva som ligger til grunn for at vi markerer 20-årsjubileet deres i dag. Det er jo ikke noe fest egentlig, selv om du har bestilt latter, det er jo typisk deg Ada å gjøre det på den måten, så er det likevel en enorm tragedie og grusomme handlinger som ligger til grunn for at vi i det hele tatt da markerer denne dagen. Jeg vil sende ekstra omtanke og kjærlighet til deg Ada i den situasjonen. Det er vanskelig fortsatt å forholde seg til hva som egentlig skjedde i Baneheia den dagen, den maidagen for 20 år siden. Men du har brukt de erfaringene du til å skape helt konkret forandring i barns liv på måter som vekker beundring og respekt over hele landet vårt. Og hadde det ikke vært for deg og for stiftelsens arbeid, så hadde vi vært mye kortere i arbeidet med å beskytte barn og gi barn trygghet og rettssikkerhet i Norge. Det er riktig nok lang vei igjen, men allikevel vil jeg gjerne få takke for at vi tross alt har kommet så mye lenger enn det vi hadde for 20 år siden. Det har ikke kommet av seg selv, og det har vært mye kamp. Takk for inspirasjon, for engasjement, for kunnskap, for håp, tro og kjærlighet som bidrar til å forandre Norge. Og takk på vegne også av de heldige Oslo-borgerne som har fått lov til å tilbringe tid på Stine Sofie-senteret. Det har betydd veldig mye, og det at du er så konsekvent i å vektlegge, du og dere da, vektlegge latter, lek, det å få gode opplevelser, og at det også er viktig for å komme seg videre, det betyr også veldig mye. Så tusen takk for at dere finnes. Kampen fortsetter. Til lykke med dagen.
Ja, latteren er viktig. Og veldig, veldig viktig. Og jeg tror det å jobbe med de sakene som jeg jobber med, så tror jeg det er veldig viktig å ha latteren på lur og liksom det gode humøret. Og du blir jo ikke, du får jo ikke energi av å gå rundt og være lei deg. Nei. Du får energi av å le og ha det litt moro og sånn. Mm. Det er viktig. Men du, altså, i tiden etter 19. mai for 20 år siden, hvilke rettigheter var det du oppdaget at du ikke hadde? Og det var jo så mange. Ja. Det startet allerede med leisteaksjonen. Vi hadde ikke noen kontaktperson i politiet, for eksempel. Vi fikk jo ikke noen informasjon. Jeg gikk jo der og sulla mye alene. Da kom jo familie og venner etter hvert. Vi var jo der i 2 døgn. Så merket vi under etterforskningen, så fikk vi liten informasjon, for vi hadde ikke dokumentinnsyn. Så kom rettssakerne, og da ble du jo behandlet som en hvilken som helst annen person. Du fikk ikke en egen stol å sitte på. Du måtte sitte sammen med media. Og ja, du var på en måte ingenting. Nei. Så det var et sjokk for meg. Jeg ble helt sånn overrasket. Jeg synes det var underlig at ikke vi ble bedre ivaretatt. Var det noen som hadde prøvd å gjøre noe med dette her før? Det var jo det jeg synes var så rart, for det er jo sånn skarpskodde advokater og jurister der ute som kjemper veldig for denne mistenkte, tiltalte domfeltet sine rettigheter, men jeg fant egentlig ingen, med unntak av doktorjurist Anne Robbestad, som hadde skrevet en fantastisk rapport om viktigheten av at vi skulle ha flere rettigheter. Da. Ja. Så jeg hengte meg jo veldig på det hun hadde skrevet, og synes jo det var veldig interessant. Men jeg fant jo ingen som på en måte hadde kjempet vår sak. Det var sånn merkelig vi var oppe på 2000-tallet. Men hva kommer det av, tror du? Er det fordi man egentlig ikke orker å kjempe, eller? Nei, jeg tror det handler litt om systemet. Og systemet er sånn at den store norske staten skulle ivareta oss fornærmede og etterlatte. Så i utgangspunktet så tror jeg det hadde vært godt meint at vi ikke skulle ha noen rettigheter, for vi sitter hjemme og sørger og slikter inn sår, så skal vi ordne opp. Ja. Men det ble jo litt feil da. Ja. Og det var jo det jeg oppdaget, som på en måte er jo en normal ressurssterk person, og tenkte at sånn kan vi ikke ha det. Men, og i starten så var selvfølgelig mye av arbeidet knyttet opp til den grusomme erfaringen du hadde, men etter hvert så ble liksom arbeidet ditt da løsrevet fra... Ja, absolutt. Barneheia var jo bare... Der fikk jeg jo egen erfaring på hvordan det fungerte, og så snakket vi jo med mange som da kom med andre innspill, og som da resulterte i at vi fikk faktisk satt ned et utvalg. Ja. Mm. Fortell om det. Ja, et lovutvalg, det visste jo jeg egentlig jo hva. Nei, for det at det å endre lov, visste du noe om hvordan man endrer lov? Nei, jeg hadde ikke peiling på det. Jeg visste ikke at jeg skulle endre lover en gang. Nei. Jeg hadde bare lyst til å få inn litt sånn sunn fornuft i beslutningstagernes korridorer. Det var jo det som var. Jeg skjønte vel egentlig ikke at lovene på en måte ble sånn endret, men jeg begynte jo å lese lovboka og syntes at det var jo merkelig greie, og det var jo kveldslekturen min i lang tid, og så læringskurven er jo gått fra der også helt til værs. Men jeg skjønte jo etter hvert at det måtte et utvalg som måtte diskutere ting, og det fikk vi jo gjennom daværende justisminister Dørum, og han sette faktisk ned et utvalg, og så spurte han jo om en fra stiftelsen kunne sitte der, og da ble det meg. Ble du overrasket? Ja, herregud. Jeg hadde jo ikke peiling på, og jeg tenkte, hva skal jeg gjøre der? Men så tenkte jeg, vet du hva, Ada, du har en erfaringskompetanse som er helt unik. Og det er kjempeviktig at du da sitter sammen med deg. Vi var jo 7 totalt, og det var jo bare sånn skarpskodde advokater og jurister og dommere, og så meg da midt oppi dette. Ja. Og jeg kom der første dag, var kjempenervøs, var på jobb, skulle på jobb i Høyblokka i Oslo, ikke sant? Det var sånn der, Hva hadde du på deg? Da hadde jeg hadde en veske som så ut som en sånn stresskoffert. Ja, og så hadde jeg på meg dressjakke og skjørt.
Det var litt søtt. Hun var jo kjempenervøs. Ja. Og var ærlig på første møte at det her kommer sikkert til å komme veldig mange vanskelige ord og uttrykk som ikke jeg skjønner noe av. Ja. Så da kommer jeg til å spørre. Så. Ja, og det var sikkert veldig lurt. Ja, veldig lurt. Så, og det å være på en måte helt ærlig fra starten av hva du kan og hva du ikke kan. For da blir jo folk rundt deg veldig hyggelige, det blir jo lære deg ting. Og det var mye jeg ikke kunne, og jeg lærte veldig mye av de som var de andre som satt i utvalget, og så lærte de mye av meg. Ja. Mm. Mm. Men du, og du er jo veldig opptatt av dette her med erfaringsbasert kompetanse. Mm. Og hva fikk dere gjort i dette utvalget? Hva kom det ut av det? Du, det kom ut 56 lov- og forskriftsendringer som styrker fornærmede og etterlattes rettigheter. Og som eksempel så kan jeg jo nevne at før så var det sånn at hvis du hadde blitt utsatt for en overfallsvoldtekst på gata i Oslo, og det hadde blitt en rettssak på det, så når den tiltalte skulle forklare om hva som hadde skjedd, så måtte du sitte på gangen. Og når du da skulle inn og forklare det, så kunne han stille akkurat så mange spørsmål han ville til deg, men du kunne aldri på noe som helst tidspunkt stille spørsmål til han. Og når du da var ferdig med å fortelle om det grusomme som hadde skjedd, så kunne du gå hjem da. Det var liksom det de likte best. Og så var det da advokaten og statsadvokaten som hadde saken. Så det var helt sånn der, hallo, det er jo din sak, ikke sant? Så, og nå er det jo sånn at nå vil du naturlig sitte ved siden av din bistandsadvokat når den tiltalt forklarer seg. Ja. Du kan høre på det. Via din bistandsadvokat så kan du nå føre vitner hvis du mener at saken ikke er godt nok belyst. Du vil ha rett på å ha en samtale med statsadvokaten før hele saken begynner. Du vil få dekket mye mer økonomisk i dag enn du gjorde før. Så det er et hav av rettigheter som er innført som egentlig bare er selvfølgeligheter som burde ha vært det for mange år siden. Ja. Og du, ikke sant, det er jo dessverre sånn at det er jo stadig foreldre som opplever noe av det du har opplevd. Og dere arrangerer hvert år et pårørende-seminar, ikke sant? Ja, det gjør vi. Ja. Vi har møttes hvert år nå i 19 år. Vi begynte i 2001. Og det er jo helt fantastisk at foreldre av myrdede barn kan ha en plass der de møtes. Ja. Og da møtes vi på hotell, og så har vi vi har hatt stand-up-komiker, Rune Andersen har vært der og underholdt, og vi har hatt psykologer som snakker om veien videre, vi har hatt jurister, vi har hatt politikere, og så er vi sammen om det er jo noen som kanskje fikk barnet sitt myrda i året før, og så er det noen som fikk for over 20 år siden. Ja. Men vi er på en måte blitt en familie da, som møtes en gang i år, og det er veldig, veldig godt, og der er det jo rom for både latter og tårer. Ja, ja. Også, og da ser dere også viktigheten av det arbeidet dere har gjort, da, antagelig. Ja, ja, og det er veldig, veldig, og jeg blir veldig varm å kjenne på de som på en måte har møtt de systemene med politi og påtalemyndighet og domstol i dag. Så det er jo en helt annen oppfølging enn det vi fikk, og det gjør utrolig godt. Og så hender det at dere går inn i enkeltsaker. Ja. Som Kristoffer-saken for eksempel. Kan du fortelle litt om det? Ja, vi er jo den eneste organisasjonen som gjenger grundig inn i enkeltsaker, og Kristoffer, som da 8 år gammel ble brutalt drept av sin stefar. Det var jo en sak som var i ferd med å bli henlagt flere ganger, og vi via biologisk far så fikk vi tak på gode bistandsadvokater som fikk kjørt den saken gang på gang, og vi bidrog sånn at det førte til en domfellelse. Og det føles så godt å kunne gjøre noe som helt konkret, men det er jo det er kun de store sakerne og sånn prinsipielle saker der vi gjenger inn med full kraft. Ja, ja. Ja, for det er jo dessverre mange saker. Ja, det er mange saker, men heldigvis så har vi jo da gratis juridisk veiledning, så alle kan ringe til stiftelsen og få en god juridisk veiledning av de beste juristerne på dette området. De sitter her hos oss. Ja, da du er veldig glad i musikk.
Mm. Og nå skal vi så høre et innslag som jeg vet at du har sett frem til. Vi skal til Vamp og Våken drøm. En sang som har betydd veldig mye for deg. Ja, for å begynne her igjen. Ja. Vet du hva? Den betyr så utrolig mye for meg, og jeg er så begjæret at de faktisk har gått nå trommet seg sammen for å spille inn Våken drøm på ny. Mm. Og det er jo en våken drøm, eller det har jo vært et mareritt. Mm. Men det er jo i tekster der, så handler det om at det hender at jeg ser det gå forbi en gang iblant, et streif av sol i alt det grå. Det er så nydelig tekst, og, det, og jeg følte jo det etter vi hadde mistet Stine, så følte jeg jo at jeg så henne, kom springende på jordet, og bare noe, sikkert bare hjernen som spilte et puss, men den sangen traff meg så på tekster. Og så er det siste verset, så er det sånn, du er en uro i mitt sinn, jeg aldri kan bli kvitt. Og det, jeg tror ikke at de skjønner selv den sterke betydningen det har hatt for meg som opplevde å miste et barn på den måten. Men den sangen håper jeg kan være til trøst og til hjelp for mange der ute, for den er bare utrolig vakker. Her er Vamp med Våken drøm. Ei bleike sol står opp i øst, det går mot nok en dag, og gjenlyden ifra din røst og dine hjerteslag. Er det fjerne svaret jeg fremdeles får hver gang jeg ber min stumme bønn? Men jeg tar det med meg hvor enn jeg går, mens jeg venter i en våken drøm. Det hender at jeg ser det gå forbi en gang iblant. Et streif av sol i alt det grå, det klareste jeg fant. Det var eventyret om å finne en skatt hvor stjerner speiles i en drøm. Thank you.
Tusen takk til Vamp. Og da vi sitter her på dette fantastiske senteret, som ble åpnet i 2016. Hvordan kom ideen til et sånt senter til deg? Ideen kom når jeg så på nyhetene faktisk fra, det var et innslag på Beitostølen, der det var handikappede barn som hadde en vinterleir, der de da fikk var masse aktiviteter og sånn, og så var det en reporter som spurte hva er det beste med å være her, og da svarte det ene barnet, det er så godt å være en plass der du ikke blir sett på som annerledes. Og så tenkte jeg, det er jo akkurat det voldsutsatte barn føler. De føler at de er annerledes, og de er veldig ensomme mange. Mm. Og da tenkte jeg, det må jo, bør jo være en plass for voldsutsatte barn. Mm. Så googlet jeg rundt, og jeg fant jo senter for kreftsyke barn, og for hørselshemmer og døve, og for synshemmer og blinde. Og... Men det var ingenting for voldsutsatte barn, så jeg gikk på jobb og sa at det tror jeg vi skal gjøre. Og så ble det jo veldig sterkt for meg det med hva om Stine og Lena hadde overlevd. Tenk så godt det hadde vært for deg å komme på et senter der de ville møte andre barn som hadde opplevd lignende. For det er sånn, barn som blir utsatt for vold og overgrep, de blir på en måte ikke sett. Nei. For vi voksne synes det er så vanskelig. Det er elefanten i rommet. Hvis du er et barn som har hatt kreft, for eksempel, så vil du jo også hvordan er det med deg, og altså, du vil vise omsorg og kjærlighet, og, men hvis det er et barn du vet om, ja, det barnet ble hvis du ser for seksuell overgrep, så sier du nei, ikke noe. Nei, man tør ikke. Og kan du tenke noe så ille for et barn som har opplevd noe vondt, og ikke blir sett, og få en omsorg? Men det ferdig her på Stine Sofie senter. Men hvordan var den prosessen fra frem til drømmen din da ble en realitet? Ja, det var jo sånn som stiftelsen generelt er bygd opp på. Jeg hadde jo egentlig ikke peiling på noen ting. Jeg er veldig glad for at ikke jeg er økonom eller ingeniør, for å si det sånn. For da hadde, tror jeg aldri hadde turt, men det var jo en veldig... Altså det som er viktig, det er på en måte at du har en idé, og at du har trua på den ideen. Og det hadde vi, og altså de folkene som jobber i stiftelsen har jo vært helt fantastiske, for jeg tenkte at dette kunne jo ikke være vanskelig, det var bare å begynne å bygge. Jeg hadde sett for meg at det åpnet i 2012 da, for det var i 2010, så det er et par år, det er jo lenge. Det ble ikke sånn, så det tok jo 6 år. For vi måtte jo da gi overfor myndighetene, de måtte ha en rapport på det med kartla behovet, som så konklusjonen var jo så klart at det var behov. Så det var jo bortkastet penger, men sånn er det jo av og til. Og så måtte vi ha et pilotprosjekt der vi, der vi hadde med forskere som skulle se på effektene av sånn et opphold. Så det ble jo, og så heldigvis jeg har hatt med meg fantastiske, dyktige mennesker på dette her. Men vi bygde på en måte stein på stein, og så kom vi til det punktet at vi skulle erverve da, den eiendommen vi sitter på her. Som ikke ble gitt bort. Nei. Og det var jo mange, mange millioner, og jeg visste jo det, at hvis dette gikk galt, så ville ikke Stine Sofies stiftelse være noe mer. Nei. For vi satsa alt vi hadde, og jeg hadde med meg en veldig dyktig forretningsmann fra byen her, som var med i banken, og der vi forhandlet om lån. Stilte du da i den dressjakke og stresskofferten? Nei, jeg hadde ikke stresskoffert da, men jeg hadde dressjakke, oh yes. Og kom opp der og satt og diskuterte om renter, NIBOR-rente. Det vet du, kan jeg? Nei, ikke jeg heller. Jeg hadde ikke peiling. Så jeg satt og nikket og later som, hadde ikke peiling. Men jeg måtte jo spørre om de gikk ut derifra, om det var en god rente, og det var det. Men det var jo over 20 millioner, det var jo 20 millioner i lån, ikke sant? Og vi var jo en liten organisasjon. Ja. Så vi satset jo bare bondgnu, og jeg fikk jo bare solgt inn, så banken fikk trua på det, men vi var jo langt fra i mål, med, både når det gjaldt å få statstilskudd og midler til å bygge alt det andre vi trengte. Men de hadde trua på det, og jeg fikk overbevist om at dette skulle vi klare. Og derfor var det jo fantastisk da når McDonald's kom på banen, barnefondet til McDonald's. Ja. Så jeg var inne og hadde møte, og jeg trodde at de ville bidra med en sånn bolig, en sånn leilighet.
Og så mens jeg sitter på møtet der, så skjønner jeg etter hvert at nei, de vil bidra med mye mer. Så ja, liksom, ja, hva hadde du ikke tenkt sånn i sum? Nei, det var 12 millioner pluss vedlikehold av de boligene i 20 år. Og du er ok! Og jeg ble jo helt sånn, herregud, når møtet var slutt, så kom jeg meg jo bare ut på gata og måtte finne en butikk og kjøpe røyk, og sette meg rett ned på fortauet og begynte å røyke. Og det var sånn, er det mulig? Ikke sant? Og det samme skjedde jo med Gjensidig stiftelsen. Jeg fikk 10 millioner for å bygge kompetansesenter, det er jo klart, og det ekstra, da får du jo lettere litt mer lån, da. Ja, ja. For vi hadde jo så mye egenkapital, så Barnefondet i McDonald's og Gjensidig stiftelsen er jo de som på en måte kom skikkelig inn. Og så har vi hatt sånn som Grieg Foundation, Elisabeth Grieg, som hun, de ga jo penger til Sanseparken og utvidelse av matsalen. Ja. Og så har vi jo en bruktbutikk her i Grimstad, Hjelpende Hånd, som de gir jo 500 000 i året. Det er så mange fantastiske mennesker der ute, og enkeltpersoner som er barnerettsfaddere og bedrifter og sånt, som har gjort dette mulig. Ja. Og det er jo gøy når de kan komme og se hva pengene blir brukt til. Ja, ja, det må jo være helt fantastisk, rett og slett. Og hvordan opplever du at barna har det når de kommer hit? Det som er egentlig veldig godt, men også litt vondt, er det at de blir så overrasket over at det er så fint. For de har på en måte ikke blitt møtt med... Jeg tror mange føler at ikke det er så mye verdt. Mm. Og så når de da kommer her, så ser de liksom de fantastiske folkene som jobber her, de fantastiske lokalene, områdene rundt, alt er laget så fint for deg. Og det var spesielt, det var en jente på 13-14 år, hun var utsatt for grove seksuelle overgrep. Den jenta hadde hatt forferdelig, og hun kom på mandagen, og på tirsdagen så sier hun til meg, møtte hun i hålen her, og så sier hun, er dette bygd for sånne som oss? Så sier jeg, ja, sier jeg. Ja, men det er jo så fint her. Ja, men du fortjener det. Du fortjener at det skal være så fint her. Og så sier hun, tusen takk. Og det er jo, de har ikke fått noen ting. Og det er jo det som på en måte, jeg synes er så trist, at de barna som er utsatt for vold og overgrep, de har aldri fått noe. De har ikke fått gratis billetter, dyreparken, eller helikoptertur, eller... Men her på senteret så får de det som de virkelig fortjener. De er her i en uke og har et fantastisk opphold, og de kan komme tilbake igjen. Mm. Så vi har 500 i løpet av året. Det er helt utrolig. Ja. Og vi skal straks møte Maren, som har vært der flere ganger. Ja. Men aller først skal vi få noen flere hilsener. Dette er fra Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre og barne- og familieminister Kjell Ingolf Ropstad. Kjære Ada Sofie og Stine Sofie Stiftelsen. Det er nå 20 år siden Lena og Stine Sofie ble drept i Baneheia. Det er en dag jeg husker, veldig mange i Norge husker, og som brant seg inn i samvittigheten og følelsene til en hel nasjon. Og Ada Sofie, siden den gang så har du kjempet en utrettelig kamp for utsatte barn, for datteren din sitt minne, og du har brukt energi, uendelige mengder energi og engasjement for å skape noe som kan hjelpe utsatte barn. Jeg husker i fjor sommer, jeg var og besøkte deg i Grimstad, så på det fantastiske stedet du har etablert, omtanken og omsorgen og kjærligheten som ligger i rommene og veggene og haven ute og boligene og nesten alt. Jeg ble veldig rørt av det besøket, og jeg tenker ofte tilbake på det. Så jeg vil berømme deg for at du har vært ut av livets store drama en stor entreprenør. Du har bygget noe som har vært viktig for veldig mange mennesker. Det kan aldri erstatte det ubotelige tapet dere led, men det kan
være blant de livsgjerningene som sier at du handlet og du viste en retning. Jeg har stor beundring for det. Jeg gleder meg til å se deg igjen. Jeg gleder meg til å snakke på anledninger dere har og lære videre fra dere. Så jeg gratulerer dere med arbeidet dere har gjort, og ved en slik 20-årsmarkering av en tragedie, så er det også ting å ta med der av fantastisk innsats for medmennesker og av medmennesker. Kjære alle sammen, tusen takk for at jeg får lov til å komme med en hilsen i dag. Tenk at det allerede er gått 20 år siden det forferdelige som skjedde i Barneheia, og der Stine Sofie og Lena ble drept. Foreldrene opplevde det verste marerittet som noen kan tenke seg. Men du, Ada, du snudde den smerten til et engasjement for at barn skal få lov til å oppleve en barndom uten vold og overgrep. Det har vært en inspirasjon også for meg å se det arbeidet du har gjort, den innsatsen du har lagt ned for noen av de mest sårbare i samfunnet. Og i dag så hedrer vi også det 20 år lange engasjementet. Og du jobber litt annerledes, og dykker jobber litt utradisjonelt. Jeg husker veldig godt at vi satt sammen i Grimstad og så på ulike tomter der et eget senter for barn som har opplevd vold og overgrep skulle bygges. Jeg skal innrømme at jeg ikke alltid hadde klokketro på at dette senteret kom til å stå der. Men du, Ada, og dykke viste at det var mulig. Og det synes jeg er et sånt kjennetegn med dykke. Dykke jobber utradisjonelt, dykke jobber annerledes, men dykke får jammen meg mye bra til gode for de aller mest sårbare. I dag hedrer vi 20 år med hardt arbeid, med stort engasjement for de mest utsatte. Jeg gratulerer dykke med det. Og så er jeg utrolig takknemlig for at, sånn som nå, når vi har vært gjennom en veldig spesiell situasjon med stengte skole, barnehage og hjelpetilbud, så har dere kommet med gode løsninger, gode forslag for hvordan vi kan hjelpe deg. Det vil vi også trenge fremover, fordi det fremdeles er alt for mange barn og unge som vokser opp i utrygge hjemme og som opplever vold og overgrep. Så tusen takk for alt dere har gjort. Gratulerer med de 20 årene. Og tusen takk for den jobben dere kommer til å gjøre, og som jeg er helt avhengig av i tida fremover. Hjertelig velkommen i sofaen, Maren og Kristin. Takk. Kristin, du er daglig leder på senteret her. Mm-hmm. Og Maren, du har vært her som deltaker. Ja. To ganger. Mm. Aller først, vil du fortelle litt om bakgrunnen din, om oppveksten din? Ja, jeg ble seksuelt misbrukt og opplevde vold av min adoptivfar fra jeg var ca. 6 år til 15 og et halvt. Så fortalte jeg det da jeg var 17. Da fortalte jeg det til en som var ungdomskontakt og en som jobbet i barnevernet. Så, ja. Og adoptivfaren din ble dømt og sitter i fengsel. Ja. Kan jeg spørre om hva tenker du at den oppveksten har gjort med deg? Det er veldig tøft. Det er det jo. Har påvirket voksenlivet veldig mye. Mye tid har gått terapier. Og klarer ikke å jobbe, og det er vel kanskje den største påkjenningen egentlig. Og ikke få jobbe. Ja. Ja. Når jeg ser jevnaldrende folk som jobber og skaffer seg hus og har livet veldig på stell, da, ja. Og så kommer liksom meg og bor for meg selv for all del, men ja, det er jo vanskelig å ikke ha det de har, på en måte. Men hvordan er det da å komme hit og møte andre som er i lignende situasjon som deg? Det føles veldig godt, på en måte, ja. Å vite det at jeg ikke er alene. Selv om vi ikke prater om hva vi har opplevd, så er det liksom bare det å vite at de selv har opplevd ting, da. Så var jo jeg 19 år da jeg var her, så jeg følte jo kanskje at jeg fikk litt bedre kontakt med de som jobber her, ja.
Og det føltes jo veldig bra. Det er folk med hjertet på rette plassen, ja. Og de virkelig bryr seg om de som er her. På en måte, det er liksom ikke bare en jobb for dem. Så det føles veldig godt. Mm. Og jeg følte at jeg ble veldig godt tatt imot og ivaretatt. Og bare kjemien mellom kollegaene her. Det er jo kjempegøy å se at det er liksom tulling rundt forbi, og ja, det er kjempegøy. Ja. Mm. En av dem som tuller mye, det er deg, Kristin. Ja, når jeg får sjans. Ja. Ja. Men du, hvordan ser en uke ut på senteret? Som regel kommer de mandagen, og da kommer det jo familier fra hele landet. Og da er det litt sånn velkomstdag å bli kjent på senter og bli kjent med hverandre. Og så gjennom uka så er det en litt sånn veksling mellom det å kurses, rett og slett, om litt sånn noen hjerne og følelser, og det hvordan er det vanlig å reagere når man har opplevd uvanlige ting. Ja. Så det å bli litt mer sånn kjent med seg selv og andre, det er jo det vi ønsker da. Og så er det en veksling mellom den kursvirksomheten, og så er det masse aktiviteter, lek og moro. Og alle aldre. Ja, 0 til 18, ja. Og av og til 19. Ja. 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 Og så pleier vi å ha fra 12 til 16 barn i uka, ja. Sammen med sine trygge omsorgspersoner. Ja. Mm. Ja. Så det er heldigvis mye liv og røre her. Ja. Ja, og masse latter og lek. Og jeg tenker det er noe med å... det er ikke alltid man trenger å møte alvor med alvor. Nei. For det er ikke sånn at man nødvendigvis må dele sin historie med de andre. Nei, jeg tenker at alle barna som kommer her vet at det har de til felles, at de har opplevd noe vondt. Ja. Og så kan de velge selv om de har lyst til å snakke om det, eller om de vil la være. Det er liksom ikke... Det handler veldig, det å være på senteret, det er et sånn fokus her og nå og fremover. Mm. Så jeg tenker vi kan jo ikke gjøre noe med det som har vært. Men vi kan prøve å påvirke noe av det som kommer. Mm. Så det er jo på en måte hovedmålet med senteret, å prøve å styrke både barn og voksne til å ta bedre imot det som kommer. Da. Ja, mm. ja. Og Maren, hva har du tatt med deg videre? Nei, det er jo lærdommen noe med det psykiske. Hvordan kroppen fungerer, og hva som er normalt etter å ha opplevd ting vi har vært igjennom da, ja. Som jeg tror er nøkkelen til et bedre liv senere, og kjenne på aksepten for seg selv. Så det synes jeg jo skulle vært fokus egentlig, framfor ja, nå har du fortalt dette her og nå skal du liksom sparkes ut i jobb, så er det liksom å bygge videre på terapi og for å liksom bygge seg selv opp igjen da. Det er en stor krenkelse man har vært igjennom. Mm. Mm. Og det er en kjempeviktig jobb, det du gjør nå. Ja. Mm. Er det noe du har lyst til å si til barn som kanskje sitter og ser på og ikke har det bra hjemme? Først og fremst så anbefaler jeg jo dette senteret på Varmeste. Og det er viktig å fortelle om det man har opplevd. Selv om tida senere kan være kjempetøff, så er det absolutt verdt det. Mm. Og det er mulig å få et godt liv selv om man har opplevd sånne ting. Man må bare gjennom det vonde med terapier og sånn, men det er også viktig at man blir møtt med forståelse og får den riktige hjelpen da. Maren, lykke til videre. Tusen takk. Kristin, du også. Takk. Tusen takk for at dere kom. Kjære Rune, velkommen hit. Takk. Du har sagt om din oppvekst at det er enkelte ting i barndommen som har vært så vonde, så jævlig at jeg har tvilt på om det har vært sant. Ja. Men det var sant. Ja, det var sant, men det var noe med det at det gikk så mange år. Det gikk 40 år før vi snakket om det. Ja.
Og vi hadde vel boltet igjen den døra så hardt og kraftig at vi begynte nesten å tvile alle fire på at er det riktig alt dette? Har det virkelig hendt? Ja. Og så hadde vi den store samtalen, vi fire søskene. Fordi at Ada spurte meg om jeg kunne tenke meg å dele min historie. For dere hadde snakket. Dere hadde snakket om det. Vi hadde snakket sammen på et hotell i Trondheim, mens Ada skulle sykle Norge opp og ned, frem og tilbake, og kryss og tvers. Et typisk Ada-prosjekt, ja. Og jeg var med og syklet. Ja. Og så hadde vi en prat når vi var ferdige å sykle, og da fortalte jeg litt om min historie. Og da kom hun tilbake på det litt senere og sa at din barndom og oppvekst, det er en teaterforestilling, sa hun. Ja. Faktisk, og det synes jeg absolutt ikke det var. Nei. Og så ba hun meg i anledning åpningen av dette fantastiske senteret for 4 år siden, om jeg kunne tenke meg å dele en flik av dette på åpningen. Og det ville vi først ikke, vi 4 søsken. Nei. For vi hadde ikke noe behov for å snakke om dette for vår egen del. Og det var da Ada flyttet fokuset vårt litt og sa at tenk hvilken forskjell dette kan gjøre for mange andre barn som står i dette nå i dag. Ja. Hun dreide fokuset fra at det handler om oss, for det handler egentlig, det handler om oss, men det handler mer om det store samfunnsproblemet som vold og overgrep i nære relasjoner er, for det er massivt. Men du, det er jo sett utenifra, så virker det jo nesten helt vanvittig at dere fire ikke hadde snakket om det. Ja. Hva er det som gjør at... Det er... Jeg vet... For dere vokste opp med en voldelig og alkoholisert far. Ja, vi hadde en... Bare det å si det er vanskelig den dag i dag. Ja. Jeg har spilt forestillingen i nesten 2 år. Så er det at pappa var voldelig og alkoholisert og sånt. Ja, men det var faktisk det han var. Og bare det å komme til det og kunne si det er vanskelig for mange barn. Selv når barna blir voksne og gamle, så er det vanskelig. Men han var sjømann, han kom hjem fra sjøen. Vi hadde det fantastisk hjemme med mamma, og så hadde vi mormor og morfar, mor og far kalte vi de for, og hadde det helt nydelig. Når han var til sjøs, så kom han hjem, og da begynte helvete. Så vi hadde på mange måter en tosidig oppvekst, på den ene siden veldig fint og harmoniske perioder, og så en forferdelig uforutsigbarhet og frykt. Men hvordan da var det da å snakke om det først, i første omgang med dine søsken? Vi måtte jo ta en sånn reality check på, har dette virkelig hendt? Og da var det en enorm lettelse å høre søstrene mine fortelle om episoder som jeg ikke husker. Og jeg kunne fortelle de om historier som jeg hadde opplevd og de ikke visste om. Og vi fikk på en måte puslet sammen barndommen vår, oppveksten vår, til å bli, helt fullstendig ble det jo ikke, men til å bli et forståelig bilde av hvorfor er vi sånn som vi er i dag, med både styrker og svagheter, og arr og sår og gleder. Og så bestemte dere da for at du kunne fortelle litt i offentligheten. Ja. Det var ikke en enkel avgjørelse. Nei. Det. For min... Jeg var litt der, jeg synes stadig dukker opp i sånne ukeblad og sånn, se kjendis som en tragisk barndom og sånn. Jeg har ikke lyst til å være en av de. Og jeg føler meg ikke som noe offer. Jeg føler meg sterk. Og jeg har fått et godt liv. Ja. Og det er viktig å huske på at du kan klare deg bra på tross av vonde opplevelser. Men du bærer opplevelsene fra barndommen og oppveksten din med deg hele livet, så gjelder det på en måte å håndtere det. Men det var vanskelig å snakke om, og jeg hadde som sagt ikke lyst til å være det offeret. Men samtidig så har det vært det mest meningsfulle jeg har gjort, fordi jeg har fått så mange
sterke tilbakemeldinger og historier fra både barn og voksne som har opplevd ting som kan ligne, og som aldri hadde snakket om dette, Nei. Sa de, hvis ikke du hadde fortalt Nei. Din historie. Ja. Så jeg tenker at det er så viktig at vi snakker om det, at vi tar det der trollet fram i lyset, og lar overgribere føle seg observert, at vi følger med, at vi som naboer, som lærere, som venner, familie, at vi følger med. For hva tror du, for det var jo sånn at dere snakket ikke om det dere imellom, dere fortalte ikke til noen, men noen så jo. Ja, det gjorde de. Hvordan hadde det vært, tror du, hvis noen hadde handlet? Vi hadde, det er jo vanskelig å svare på, men jeg føler meg ganske sikker på at vi hadde sluppet all volden. Både den fysiske og den psykiske. For det, om noen hadde grepet inn og meldt ifra, så hadde vi vært, sannsynligvis vært fire unger i dag, fire veldig godt voksne, som hadde sluppet og gått gjennom livet med en ryggsekk som ikke var vår å bære, egentlig. Men du, ja. Men den ryggsekken er jo nå tømt. Ja. Og det kjennes uendelig godt. Det gjør det. Og jeg kjente nok ikke så, etter hvert som årene gikk, så kjente jeg mindre og mindre på vekta. Men jeg hadde aldri blitt kvitt ryggsekken, og den kommer, han kommer igjen. Jo eldre du blir, og før eller senere i livet, så vil du måtte kjenne vekta av den. Da er det fint å ha noen å tømme den med. Det er det. Tusen takk, Rune. Takk skal du ha. Lykke til videre. Takk. Vi skal ha mer musikk. I april så spilte hun konsert til inntekt for Stine Sofies stiftelse. I dag er hun en del av stiftelsens 20-årsmarkering med en sang om en gutt som ikke har hatt det så lett hjemme. Vi skal få høre Eva Velskram med låta Tom Snart 10. Her er jeg. Jeg heter Tom og er snart 10. Du har sikkert sett meg før. Jeg bor i gata di. Jeg tar ingen med meg hjem, for om mamma er ikke bra, for at pappa er så sterk, og ingen forstår oss da. Læreren spør, hva helga fin, hva dere gjorde? Ikke hende gå til værs, men tør ikke se. Jeg kjenner en som heter Svein. De andre sier at han har stjelt, men en kompis må jeg ha. Alene det blir for fælt. Før pappa var glad i meg, før det må feil som jeg gjør. Det må finnes en løsning et sted. Jeg drømte så fint om det. Skulle vært sånn som han Per.
spilte jeg harp som laget band og vært med på det som skjer. Så skulle jeg se mamma glad, og pappa tok meg med på ski. Hvis jeg var sånn som Per, nå er alt så vanskelig. Før pappa var glad i meg, før det må være noe feil som jeg gjør. Det må finnes det løsning et sted. Jeg drømte så fint om. Tusen takk til Eva Weel Skram og hennes Thomas. Så nydelig. Vi har jo fått mange hilsener og gode ord fra en rekke politikere i kveld. Men så har vi spart kanskje den mektigste til slutt. Her kommer statsminister Erna Solbergs hilsen til 20-årsmarkeringen. Kjære Ada Sofie og alle dere andre i Stine Sofies stiftelse. Takk for at jeg får være med og markere dere i dag. Gjennom 20 år har dere oppnådd mye. Fra det tidlige arbeidet med å styrke barns rettssikkerhet til deres eget senter i 2016. Det var en fantastisk opplevelse å få besøke Stine Sofies senter i 2017. Hvor barn som har opplevd vold og overgrep lærer mestring gjennom både latter og lek. Nå følger jeg med på arbeidet deres med livsløpsprogrammet. For en god barndom varer livet ut. Men det gjør også en vond barndom. Derfor er det spennende å se hvordan dere ser arbeidet med en barndom fri fra vold og overgrep i et livslangt perspektiv. Fremover kommer vi til å trenge organisasjoner som dere. For mange barn har ikke hatt det godt under koronakrisen. Læreren eller treneren som vanligvis følger med, har ikke sett barna på lenge. Disse barna må vi fange opp og hjelpe i tiden fremover. Jeg er glad for å ha organisasjoner som Stine Sofies Stiftelse med på laget i dette arbeidet. Takk for meg. Lykke til med resten av markeringen. Ja, Ada, det er dessverre mange barn som ikke har hatt det bra nå. Hvordan fanger man opp dem? Det er veldig vanskelig, fordi at mange av de barna, de ser dem ikke. Nei. Og de tenker gjerne at det er de barna som faller utenfor, men det trenger de ikke nødvendigvis å være. Det kan være den mest ressurssterke ungen som kan se ut til å ha det bra. Men sånn som vi må fange det opp, det er jo at vi må snakke om det. Ja. Og det må vi gjøre faktisk fra før barnet blir født. Vi må snakke med deg. Foreldrene, de som venter barn, når det er nybakt foreldre i barnehage og på skole, og det må vi fortsette med å snakke om hele livet egentlig. For først da så vil vi kunne fange opp de som på
en måte skjønner da at det jeg opplever, det er ikke normalt. Og det er kjempeviktig. Ja, og hva gjenstår nå i arbeidet for en barndom uten vold og overgrep? Det er jo en visjon. Og en visjon, det er jo, du vil jo aldri nå det. Nei. Og vi vet jo det at så lenge det er mennesker på jorda, så er det noen som ikke er snille med barn. Så det må vi på en måte bare akseptere, men hvis vi kan begrense det mest mulig gjennom forebygging og gjennom å avdekke og så ivareta da de som er blitt utsatt, så kan vi i hvert fall komme nærmere den visjonen. Men vi må alltid jobbe for en barndom uten vold og overgrep. Hva er det neste store du tror er mulig? Vi skal ha en kulturendring i Norge. Vi skal endre det norske samfunnet. Og det skal vi endre på den måten at vi skal snakke helt åpent om vold og overgrep. Det som er viktig, det er at de aller, aller, aller fleste foreldre er jo kjempesnille med barna sine. Det vet vi jo om. Men så kan det likevel være så vanskelig å snakke om det med vold og overgrep, for du føler at det angår ikke meg, og så tenker du, ja, men skal vi snakke om det? Det er jo ikke, altså, det er jo så helt fjernt fra det jeg kan tenke og gjøre som foreldre mot mine barn. Men hvis vi kan endre samfunnet til at alle kan være interessert i å lære mer om det, for da kan de være med på å oppdage. De kan se i familien, kanskje det kan være noen der, av venners barn, av venner av barna dine. Det at dette her skal være helt naturlig å snakke om, fra svangerskapet og hele livet. Og hvordan gjør man det naturlig? Men det skal være et tema, det er jo pålikelig. Jeg synes det alltid er godt å sammenligne med hvordan vi endrer det norske samfunnet rundt det med røyking. Ja. Altså i dag så stender du ikke liksom på en offentlig plass og røyke. Med mindre du har fått 12 millioner fra McDonald's. Ja, da tenker du deg en liten sigge, altså. Ja. Det er lov. Men det er liksom, i dag så er det sånn, røyker du i bil? Ikke sant? Vi endret det før, så røykte vi jo alltid i bil. Det var helt vanlig. Men det har vi endret, og hvis vi da kan gjøre det, og jeg tror, og jeg kommer alltid til å jobbe for at det skal være vanlig at små barn lærer om hva som er rett og hva som er galt, hva har du lov til å gjøre med kroppen, hva kan du akseptere, hva er ikke lov, og at de voksne kan snakke om det hjemme, sånn helt naturlig, det at du kan møte de barna som er utsatt for vold og overgrep, med kjærlighet og omsorg og omtanke, med å vise at du bryr deg, ikke snu deg vekk, for du synes det er så vanskelig, og der skal vi komme. Ja. Det er jeg overbevist om, og det er det vi jobber med i stiftelsen nå. Gjennom det livsløpsprogrammet så har vi begynt å ta skritt for skritt, og der skal vi fortsette ut til alle fagpersoner, alle folk i Norge skal tenke at det er ikke vanskelig å snakke om. Dette er faktisk et problem som vi kan erkjenne er i samfunnet vårt, og at det er viktig å snakke om. Det tror jeg er målet fremover, og det tror jeg det blir til jeg ikke er mer. Ja. Ja, men det er mange år til. Men hvordan ser du for deg din rolle de neste 20 årene da? Nei, jeg blir jo her, vet du. Ja. Nei, altså, jeg er jo bare 1,50 høy, så jeg tenker det der hårene på veggen trenger ikke være så stort, for det minker jo litt med alderen. Men jeg kommer nok alltid til å være her, men det ser jeg jo at det teamet som er her i stiftelsen og på senteret, jeg trenger jo ikke lenger å jobbe 24-7. Jeg synes det var veldig deilig å kunne oppdage hjemmekontor og Teams, ikke minst. Så jeg vil nok tilbringe litt mer tid hjemme, men ikke for mye, for da blir jeg rastløs. Men det å overlate det til dyktige fagpersoner, noe av det som jeg har rotet rundt i før, det kjennes veldig trygt og godt. Men jeg kommer jo alltid til å være her og stake veien og komme med sprø ideer. Og jeg tenker jo jobb mye, og det er jo, som min mann sier, kan du av og til snakke om noe annet? Så sier jeg, men det er jo ikke bare jobben min, det er jo hobbyen min, det er livet mitt. Han snakker mye om bil og motorcykler, ikke sant? Så jeg snakker mye om jobb. Så det kommer alltid til, det er Stine Sofies stiftelse er hjertet mitt, og der er det kommet for å bli. Og det å kunne gå på jobb her hver dag,
og føle at du betyr en forskjell og får sånne fantastiske tilbakemeldinger fra sånn som Erna, vår statsminister, det gir jo bare mer inspirasjon. Mm. Tusen takk, Ada, og lykke til videre. Vi skal si takk for i kveld, men som vi nettopp har hørt, så fortsetter jo Ada og resten av stiftelsen med det viktige arbeidet 20 år til minst, med uforminska styrke, og det er fremdeles dessverre mange, mange barn som hver dag utsettes for vold og overgrep, og det er jo motivasjon og drivkraft nok til å aldri gi opp arbeidet for en god barndom. Jeg håper at dere har hatt en fin kveld sammen med oss. Tusen takk for denne kvelden. Takk her fra Stine Sofies Stiftelse i Grimstad.